Hei, og velkommen tilbake til Mammas Rush. I dag har jeg en kjempestor pakke fra Hong Kong. Åpne for dere. Og hun som jeg har bestilt dette av heter Pink. Pink Gukuma på Instagram. Skal vi se her. Få esker uten å kutte meg selv. Veldig skarp denne saksen her, så jeg har kuttet meg noen ganger. Skal vi se her. Ganske store eske. Jeg har kjøpt av henne en gang før. Så, la meg se. Ta ut en og en ting. Det første jeg tar ut herfra er en Angel Yummy Bear. Og dette er nattvarianten, og det er dagvarianten. Datteren min har denne fra før av, men jeg hadde også lyst til å ha en. Så jeg bestilte en. Den er veldig, veldig fin. Og denne lukter supergodt. Den lukter blåbær. Se her. Se på acrylic taggen. Vi ser. Takk igjen posen her, sånn. Og acrylic taggen er her. Superfin. Liten sånn en isvaffel med stjerneis med en liten glorie og vinger på. Veldig fin. Og denne lukter så godt. Jeg kjenner lukten helt her jeg sitter. Veldig fine. Jeg synes det er superfint med den gulde gullhjertet han har oppe i isen. Veldig fin. Og her under licensingen. Jeg må lukte på den. Åh, den lukter helt fantastisk. Jeg synes den er veldig fin med vingene og alt. Skal vi gi den en squish? Veldig squishy. Og helt sånn passelig slow rising. Slow rising, men ikke for slow rising. Akkurat sånn som jeg liker. Veldig, veldig fin. Så det var det første. Neste jeg drar opp herfra er en Toybox Shop samarbeid med Creamy Candy. Og dette er en Uni Whale. Superfin. Så ta den ut. Og her er den. Veldig fin. Og den finnes med gull og sølv. Og jeg lurer på om det er en lilla og litt sånn forskjellig. Men jeg liker best den med gull. Her er licensingen. Creamy Candy X Toy Bookshop. Superfin. Lukter på den. Hva lukter den? Tror den lukter fersken, faktisk. Veldig, veldig, veldig fin. Jeg elsker rainbow squishies, så denne passer perfekt for meg. Igjen en squish. Veldig squishy. Slow rising. Veldig fin. Denne var finere enn jeg trodde. Superfine. Sånn. Neste jeg drar ut herfra er en Yummy Bear Angel igjen. Og dette er dag-varianten. Kjempefine. Denne har jeg aldri sett live før, vil jeg si. Kjempefin, skal vi se. Den ut, se på taggen, og den har helt like tag, bare denne har lyseblå is, og den andre mørkeblå is. Superfin. Og her er squishien. Jeg elsker de skyene på isen. Her under licensingen. Veldig fin. Sånn som han har noe der, men jeg tror det bare er en sånn maling-ting. Lukter på han. Han lukter litt sånn blomster. Litt sånn blomsterlukt, egentlig. Men så gir han en squish. Den er litt mer dense enn den andre. Men fortsatt veldig squishy.
av Slow Rising. Superfin. Det var den. Neste jeg drar ut herfra er enda en squishy som datteren min har. Og dette er iBloom Bowl de Champagne. Jeg vet ikke hvordan du sier det. Jeg har lyst til å si Bowl de Champagne, men det heter jo ikke det. Dette er sikkert noe annet på fransk. Men superfin. Dette er iBloom sitt. Og så er det samarbeid med Ayama Tokyo. Squish. Åh, den er så squishy, og denne her lukter helt fantastisk godt. Dette er en av de aller, aller beste squishy-luktene jeg vet om. Og denne. Sånn. Veldig fine poser, synes jeg. iBloom har som regel alltid veldig fin innpakning. Jeg synes dette gjør mye for squishyen. Og se her, jeg klemte den inn i pakken i sted, og den har fremdeles ikke heftet seg. Den er altså så myk og squishy, at det er helt rart. Nå ser jeg til licensing, men jeg kan ikke se det noen plass. Jeg er sikker her en eller annen mystisk plass uten at jeg kan se det. Det gjør ingenting. Jeg skal gi den en squish. Og den er litt airy også. Og den er super squishy. Og nesten litt for slow rising. Her skjer det ingenting. Men den lukter. Det lukter helt fantastisk. Det lukter helt sånn nystekte baguette eller noe sånt. Lukter supergodt. Veldig fin. Så jeg lar bare den ligge der så lenge. Neste jeg drar opp herfra er en Café d'Anne cinnamon roll, altså kanelsvingene som jeg kaller det for, i rosa. Denne har jeg i den vanlige varianten, altså sånn brun variant fra før. Og nå kjøpte jeg en rosa da. Veldig fin, og veldig fin med det papiret som ligger inne i. Gjør en squish. Veldig, veldig myk og squishy. Slow rising. Og den har jeg faktisk kjøpt to av, så det kan godt være at jeg selger den ene. Jeg kjøpte to. Så det kan godt være at jeg selger en og beholder en. Det får vi se på. Neste oppi her er en Café d'Anne. Scone heter denne. Her er taggen. Den har sånn liten acrylic tag. Og den er veldig fin. Ser veldig realistisk ut. Ser ut som det er melis på toppen. Og sjokoladebiter inni. Gjennom squish. Veldig squishy og slow rising. Superfin. Og denne har jeg også faktisk kjøpt i den vanlige med chocolate chip. Superfin. Her er taggen. Gjennom en squish. Den er litt mer dense, men veldig squishy og slow rising. Superfin. Og så har jeg også kjøpt den i rosa. Altså i jordbær skal dette sikkert være. Med drizzle og chocolate chips. Her er taggen. Og der er en liten acrylic tag. En squish. Super squishy og veldig slow rising. Denne her var enda mer slow rising enn de andre. Kjempefin. Det er så eneste som er dumt med kaféet igjen. Jeg skal ønske de lukter. Nå har jeg bestilt noen som lukter. Så får vi se hvordan de blir. Så har jeg bestilt cookies. Og disse her synes jeg er så fine og realistiske. Her er taggen. Og de også er veldig squishy og slow rising til å være så
tynne som de er. Men de er veldig fine. Så jeg har kjøpt en rosa. Og så har jeg kjøpt denne lyse her med hvit sjokolade. Veldig fin. Så har jeg kjøpt den vanlige med chocolate chips. Den har jeg hatt fra før av, men jeg solgte den, og så plutselig så kjente jeg at jeg hadde lyst til å ha den igjen allikevel. Veldig fin og sushi. Spesielt til å være så tynn. Så kjøpte jeg denne her, som er sånn marble effects. Veldig fin. Superfin. Og så kjøpte jeg denne her, som er den vanlige, men med sånn regnbuesjokolade i. Veldig squishy. Her er taggen. Og sist, men ikke minst, da kjøpte jeg en sjokolade med sjokolade. Så jeg kjøpte alle. Så har jeg fullt sett. Så får jeg se om jeg beholder alle, eller om jeg velger å selge noen. Det får vi se på. Men de her er veldig squishy og slow rising til å være så tynne. Superfin. Så det var det jeg hadde for i dag. Husk, lik, abonner, og spred det til vennene deres. Så snakkes vi nok igjen allerede i morgen. For jeg har mer pakker som venter. Ha det bra!